Ja, du var ferdig med en god strandøkt her. Ja, fortell litt om hva vi gjorde på dagens strandøkt. Her vi startet dagen med en joggetur, og så gikk vi rett inn i konkurranse. ja, der ble det seier. Og så kjørte vi teknikk, sjukast. Etterfølt av spill 2 mot 2. Mm. Som du sier, første konkurransen en stund siden vi har hatt den her nede, og det var vel i fjor sist. Det ble seier på deg til slutt. Jevn kamp der til slutt. Hvordan opplevde du den konkurransen der? Jo, det var ja, jeg må vite, spurting frem og tilbake, korte avstander, akselerasjonshurtighet. Så veldig fin øvelse å gjøre på stranden. Mm. Og så avslutter vi med 2 mot 2 der. Korte kamper, men det er belastende å spille i sanda. Det er tungt for beina. Ja, det gjelder å være fottrapp og ha god timing. Og, ja. Mm. Uka her, fått trent ganske mye og godt denne uka her. Hvordan vil du oppsummere uka her? Jeg synes vi har hatt gode økter. Vi har kjørt bra. Veldig tunge bein i løpet av uken, men det er et godt tegn på at vi trykker på og gjør jobben. Som, og spesielt nå så at vi kjører litt ekstra hardt, så vi ikke har hatt kamp. Mm. Da er det muligheten for å kjøre litt på og ha kanskje en ekstra hardøkt som erstatter kampen? Ja, ja. Prøver å hente fordel der vi kan hente og ja, forspranget. Mm. Og ellers hørte jeg rykter om litt sol her. Det ser ganske bra ut. Hvordan er det å få koblet litt med strandøkter til å ikke bare være på banen? Jo, kjente det var veldig, veldig deilig og litt miljøskifte. Og så, ja, det gjorde seg bra. Mm.